hva er under den flate jorden? Det er det altså mange som lurer på, og det har jeg lyst til å adressere i denne videoen og svare på hva som er under den flate jorden. Her er det altså da en flat jordmodell som er riktig nok lagt i kryssfinær, så da er det jo bare å kikke, ikke sant, og se hva er det som er på baksiden, ikke sant? Så dette her er jo da en flat tallerken, og som du kan se, det er altså da en flat jord. Okay. Så, bare for å avklare noen misforståelser med en gang, ikke sant vel, fordi det er et veldig viktig spørsmål, og krever er på en måte et litt mer innfløkt svar for å kunne svare på det, hva er det som er under den flate jorden. Så for å avklare litt, altså kan du se at i utgangspunktet så tror jo de fleste kanskje at dette er liksom bare en moro-video, og flat jord er liksom nå parkert som på en måte liksom noe av det mest latterlige som du kan holde på med. Så det er på en måte strategien overfor dette temaet foreløpig. Det er det Schopenhauers tre stadier av kunnskap, som er det første, som er latterliggjøring overfor ny kunnskap. Det andre, det er aktiv bekjempelse. Og det tredje, det er da aksept med den aller største selvfølge, som dette liksom er noe med hvis det alltid har visst. Så det som er problemet med flat jord, det er jo det at dette går ikke vekk. Ok? Fordi hvis det er at jorden virkelig hadde vært en kule, så hadde det vært den enkleste sak i verden å bevise det med dagens teknologi. Alt du trengte gjøre var å sette opp en laserstråle og bevise at havoverflaten krummer seg. Og det gjør han ikke, fordi vann er vannrett. Så enkelt er det. Så det er et problem her som ikke går vekk. Og for de som på en måte fortsatt synes at dette er et latterlig tema, og ikke på en måte, det skal ikke gis legitimitet til å kunne diskutere en gang, så må du rent sånn provisorisk, helt hypotetisk, forestille deg at jeg kan kanskje ha rett. Det kan kanskje være sånn at jorden rent faktisk er flate. Og hvis det er så, er det tilfellet at det rent faktisk er sannheten, er det ikke da et viktig tema? For de som da sier det, nei, det spiller ingen rolle for meg om jorden er flate eller runde og så videre. Men jeg mener det er viktig av mange grunner. Og jeg mener heller ikke at det er på en måte en distraksjon som mange hevder, fordi det er et helt sentralt tema knyttet til vår virkelighetsoppfatning. Og det å vite hva slags verden vi befinner oss i, det er ikke helt uvesentlig. Og nettopp dette spørsmålet som hva er under den flate jorden, det er et veldig grunnleggende metafysisk spørsmål. Altså metafysisk, det vil si noe som går ut over det fysiske, eller hva det som er grunnlaget for den fysiske verden, metafysisk. Og det er det i realiteten det spørsmålet er. Fordi du kan like godt stille et annet spørsmål som heter hvor slutter verdensrommet, hvis du tror det finnes noe sånn som verdensrom. Ikke sant? Og det er liksom sånn at bare vær så god og bli galen, det klarer vi ikke å tenke over. Ikke sant? Men tingen er den at vi befinner oss i en verden uten avgrensning. Fordi spørsmålet om hvor slutter verdensrommet, svaret på det er veldig enkelt. Det har ingen slutt. Det kan ikke ha noen slutt. Fordi det vil uvilkårlig føre til det neste spørsmålet. Ja, hva er utenfor der igjen? Ikke sant? Sånn at så tingen er den at verden er ikke fullt så fysisk som vi kanskje vil ha det til. Fordi, altså, for eksempel sånn som denne tekoppen, den har en avgrensning, ikke sant? Den slutter, der har du kanten, men så hva er det så utenfor der igjen? Ja, ok, da er det da veggene i huset, ikke sant? De slutter der. Ja, men hva er utenfor der igjen, ikke sant? Ja, da kommer det luft. Ja, hva er utenfor atmosfæren? Ja, da kommer det da verdensrom. Ja, men hva er utenfor der igjen? Ikke sant? Så tingen er den at verden er, som jeg da sier, det har ingen avgrensning. Og det gjør at verden er et energifenomen. Det vil si at altså verden er som et musikkstykke som bare eksisterer så lenge det er energi i bevegelse. På samme måte som internett. Og du kan si at den virtuelle, digitale verden som vi befinner oss innenfor når du er på en skjerm,
den er basert på elektrisitet som er i bevegelse. Skrur du av alle datamaskinene, så er det ikke noe internett. Okay. Så mye tyder på at vår verden rent faktisk er på samme måten at vi er inne i en drømmeverden, vi er inne i en datasimulasjon. Og dette er ikke noe nytt synspunkt. Det går tilbake til Platon, altså Platons hulelignelse er en illustrasjon av at vi er slaver i en hule, og at det vises bilder på skjermen som da vi tror er virkeligheten. Men i realiteten så er det altså en lyskilde bak oss som projiserer ut denne verden, akkurat som vi er på kino. Okay. Så det er et idealistisk perspektiv, og og på en måte en virkelighetsoppfatning som begynner å få mer og mer moment i vår tid, at verden er denne her datasimulasjonen, men som er så godt lagt, så god nedlasting, så god grafikk, at vi rent faktisk tror det er virkelig. Så det er fra dette synspunktet at du er nødt til å etablere en helt annen virkelighetsoppfatning for å kunne svare meningsfullt på hva er det som er under den flate jorden. Fordi altså at verden, altså mange vil jo da tro det at verden er som en tallerken som surrer rundt i verdensrommet. Det er jo da nettopp en feil forestilling. Altså verden er et bevissthetsfenomen. Men altså som sagt, så godt lagt at vi tror det virkelig. Sånn at det, så du kan si at for å kunne svare meningsfullt på det spørsmålet, så er du altså nødt til å skifte til en helt annen virkelighetsoppfatning. Du er nødt til å annektere en idealistisk virkelighetsoppfatning, og at verden er et bevissthetsfenomen. Vi er inne i en drømmeverden. Vi er inne i en simulert virkelighet. Det er en verden vi må forholde oss til, altså naturlovene, sånn at i og med at altså hvis du aksepterer spillereglene, vi må akseptere drømmene, visjonene, så må vi følge spillereglene, og de spillereglene er blant annet naturlovene. Og når det da gjelder altså nettopp jorden, så kan du si at vi får sånne fremstillinger i liksom fysikkbøker og leksikon av at jorden er i kuler, og så er det så mange geologiske lag og liksom lava og glødende greier inni der. Det er jo bare tull. Det er jo ingenting med vitenskapen å gjøre, fordi det lengste hålet som noen har bored i jordskorpen, det er 12,2 kilometer. Da stanser boret. Så alt vi egentlig i realiteten kan vite, det er å observere, det er altså da 12 kilometer nede i jordskorpen. Så sånn at det med å liksom fremstille jorden som en kule og disse geologiske lagene, det henger ikke på spal og grei, og det har ingenting med vitenskapen å gjøre, og det er bare en ren spekulasjon. Så det er på en måte egentlig altså svaret på at verden er altså et eksistensplan, og at og som ligner mye mer på altså en datasimulering, altså at vi er inne i et dataprogram på samme måte som vi går rundt med sånne glogger foran øynene, og at vi tar inn verden gjennom de fem sansene. Og det vil si, det er informasjonen som kommer inn. Så det som vi opplever verden, vi tror liksom at verden er der ute, men verden er inne i hovene våre. Verden foregår i sinnet. Og hvis det er så, altså vi kan si at du sammenligner det med et dataprogram, så kan du si, det som er forutsetningen for å kunne være i en sånn en virtuell virkelighet, det er at du har god nedlasting på programmet, og derfor så kan det være interaktivt. At du kan ha et dataspill hvor spillerne er interaktive i forhold til hverandre. Og sånn er det også i denne verden, at hvis den da forestiller at det er en instant nedlasting i denne verden, altså hvor det er ikke tid som gjør at nettopp du kan da ha denne interaktive datasimuleringen, men som er så godt lagt, alt foregår i bevisstheten, alt foregår egentlig i sinnet. Det er der hele verden foregår. Ok. Så det skal liksom litt til å på en måte vri hovedet rundt
denne virkelighetsoppfatningen, fordi vi er på en måte programmert inn i en materialistisk virkelighetsoppfatning som går ut på at verden, det er til å ta og føle på, og det er virkelig, det er den fysiske verden, det er virkeligheten. Men hvis du kan dekonstruere denne verden, og det er til og med også gjør fysikken, altså fysikken sier det at det er ingen fysisk verden. Altså hvis du går inn i atomer og molekyler og så videre, så kommer du til energi, og til slutt så kommer du til ingenting. Something unknown is doing, we don't know what, som en berømte Eddington-fysiker sa, ikke sant? Sånn at livet er, ok, dypest sett et mysterium, kan man liksom lage dette dataspillet i utgangspunktet, sant? Hvordan er det konstruert? Så det er også liksom litt way beyond det vi egentlig klarer å svare på. Vi må på en måte godta, det er en virkelighet, og vi er inne i denne virkeligheten, vi er inne i dette spillet. Og jeg tror jo da at livets ultimate mål, det er jo rent faktisk å frigjøres fra det spillet, for vi blir et offer for dette spillet når du tror det er virkelig. Ok, så den flat jordmodellen, den er på en måte, etter min mening, det beste vi har, og den ser altså sånn ut. Okay. Men dette er også en modell, ok? Og det som er tingen, det er jo det at dette er ikke en tallerken som flagrer rundt i verdensrommet, og antageligvis så er det enormt store landområder utenfor Antarktis. Så dette er jo liksom en populær fremstilling av den flate jorden. Ikke sant? Men altså, det kan godt være at det er da mye større landområder utenfor Antarktis, som gjør at en grunn til at verden blir på en måte konstruert som en kule, er en veldig effektiv måte å skjule det som er utenfor Antarktis. Og det er ikke lov å reise til Antarktis på egen hånd for de som har lyst til det, for å på en måte bekrefte seg hva er det som er utenfor. Ok, men dette er også en modell, den flat jordmodellen, og den tror jeg faktisk også har sine begrensninger. Jeg tror ikke denne modellen er helt korrekt heller. Ok, og at det lenger ned i kaninhullet, så er på en måte virkelighetens konstruksjon er enda mer abstrakt enn denne fremstillingen her, som på en måte er på mange måter er materialistisk i den forstand at ja, dette er liksom den fysiske verden. Men altså, jeg tror snarere det er sånn at vi er inne i det som heter torusfelt, og at det der finnes da et flatt eksistensplan som da utgjør jorden. Og så er det snarere sånn at det som vi opplever, det er en form for holografisk projeksjon. Altså akkurat på samme måte som nettopp i en datamaskin, at det skjer en projeksjon på skjermen eller lerretet på kino. Og på den måten så er på en måte himmelvelvingen, eller himmelen blir på en måte en projeksjon som er lokal i forhold til observatøren. Så dette, hvordan dette her er konstruert, det er på en måte nettopp en dypere metafysisk undersøkelse, og det er jo det som vitenskapen egentlig burde beskjeftige seg med. Det er jo nettopp å på en måte beskrive den virkeligheten som vi befinner oss inne i. Så derfor så er flat jord er på en måte et viktig tema, fordi det handler i realiteten om hele vår virkelighet. Hva er virkeligheten? Hva er verden? Og dypest sett, hvem er vi? Hva gjør vi i denne verden? Og så videre. Så derfor så reiser flat jord de dypeste eksistensielle temaene ved å, når du da begynner nettopp å stille sånne spørsmål til, ja, hva er under den flate jorden? Ok, så det var bare litt sånn høytenkning omkring dette temaet, som er da viktig av mange grunner, og som jeg da på en måte har redegjort mye mer for i detalj i den boken som jeg har skrevet om dette temaet. Hvorfor bedraget, og hvorfor det rent faktisk er viktig. Så det kan du på en måte se på i andre sammenhenger, og fordi det er en veldig vesentlig del av vår programmering inn i den fysiske verden, at det er viktig å holde menneskeheten nettopp fanget inn i den materialistiske verden, mens det som er frigjøringen og utgangen, det er å på en måte dekonstruere denne verden og innse at vi er i en drømmeverden, og at den virkelige verden rent faktisk er bevisstheten, som er på en måte det rent faktisk det eneste virkelige.
Så det er altså litt om den flate jorden, og da er det altså en venn av meg som har lagt denne her modellen her i kryssfinær, og som er på en måte en påminnelse om at jorden er flate, og riktig nok ikke er en sånn en tallerken som surrer rundt i verdensrommet, men at vi befinner oss inne i en virtuell virkelighet, og at ved å stille det spørsmålet hva under den flate jorden, så åpner det opp for en dypere metafysisk forståelse av vår virkelighet. Så med disse ord, ha en fortsatt fine dag her på jordplanet, som er statisk og står stille. Det er stjernene og det er solen og planetene som beveger seg. Jorden er et flatt eksistensplan som står stille. Det er det som vi kan observere, og det er det som er realitetene, selv om ekspertene sier noe helt annet. Så med disse ord, ha en fin dag.